Ja, i dag har vi fått besøk av Celine. Velkommen. Takk. Celine har en veldig flott hund som heter Chevy, som vi skal lure skikkelig i dag i en skjult kamera-joke vi har kalt for Dog Gets Mixed Up in a Dog Situation. Det som skjer at Celine skal inn på kjøpesenteret her. Hun satte fra seg Chevy utenfor. Når hun inne, sender vi inn vår bygningsarbeider, som har med seg en helt identisk hund til Chevy, som han har sett også utenfor. Når Celine skal hjem, ja, jeg vil ikke si mer, men du skal ikke se bort ifra at hun tar med seg feil hund. Og nå blir han lei seg. Og det var mitt kue for å gå og avsløre at dette her er bare 20 år. Jeg måtte bli så overlappet. Hei, sitter du her alene, du da? Har eieren glemt deg? Men det som har skjedd da? Ja. Du heter Chevy, sant? Ja. For jeg vet alt om dette, for du har nemlig vært med på skjult kamera! Ja, du har det! Jeg heter Kalle Hellevang Larsen og kommer fra TV 2. Hvis du ser bort til det søppelspannet der, ser du søppelspannet der? Der har vi et skjult kamera. Ja, og vi har nemlig fått med mammaen din, Celine. Kom inn her, Celine! Og Kesha, det er en helt identisk grunn. Det var nemlig, her kommer bygningsarbeideren vår. Det var jo selvfølgelig ikke en ekte bygningsarbeider. Nei, det var Anders Hoff. Skjult kamera! Gotcha! Du har funnet seg, jeg har sagt.